Jeg ikke skriver at folk som blir svåret til. Sier slant. Sier den at jeg, da som legger, akkurat da som jeg vant all i fjell, så vil jeg spille seg med, med skorter, ikke nøyt. Og sier den at sol, silve og gull, skrimmer min ørfer i lenge og din full, da sier jeg at han hukser med fjell. Wow! Skorter ikke nøyt. Jeg har også skålet og lykket munner. Antikna i lula tjon og ler. Vil du vite i den da? 100 stykker. Hva med faen? Ekkert mal. Jeg vil mer. Jeg vil se folk. Hva snette faen? Vi sier det sjal. Jeg vil se alle dansa, gøy vekk munner. Hva heter han nå? Åh, fort. Spår du er fint, røk hva ansiktskant. Fighter jeg tatt i dessa dansa, det med jeg kattla med. Har du løft ut? Snart. Uppatla leter er min trau. Langer som solinske. Alt annet ny. Jeg til flest virer all boa med annanna. Alt som jeg av virer små stund av sol strønt. Små til jeg visst at du pithar leder ned av vi deg i deg dyr. Jeg vil kommast bort du seinum og upp av land. Lägg dina spurningar, leta svarar. Kvareller och kvickvecknar, bara tar. Bara.